Åh, det er bare så gira nå at det her er sånn. Nei, vet du, jeg er så gira. Jeg håper så virkelig at det går bra. Det skal gå bra. Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag, folkens, er jeg tilbake med en ny episode på Zoon. I dag så skal vi gjøre noe som dere har spurt om i kommentarfeltet en del ganger nå. Dere har spurt om jeg kan begynne å bygge et hus. For det er veldig mange av dere som spør om det, eller har spurt om det. Om kan du begynne et hus snart, Norvin? Det begynner å bli veldig kjedelig at det er bare oppå her. Jeg vil se å bygge et hus. Og det, folkens, det skal vi ta og gjøre i dag. Så jeg gleder meg veldig, veldig masse. Jeg skal faktisk prøve for den første gang å lage et hus på Røde Rappen. Eller Røde Rappen, heter jeg må si da. I alle fall på direkten. Jeg er alltid en fyr som alltid tenker over på hvordan jeg skal bygge ting. Jeg bygger alltid på survival mode. Jeg har en save på single player som jeg bruker å bygge veldig masse i. Men i episoden her så tenker jeg at vi skal ta og bygge sånn som selv jeg ønsker det. Jeg kan godt si det at veldig mye av eller hvordan du skal klare, eller for min del da, blir vel si, hvis jeg sier på måten her, så er det veldig viktig for meg å finne inspirasjon i ting. Jeg har inspirasjon når det kommer til matlaging, jeg har inspirasjon når det kommer til trening, til Minecraft, til bygging, og den skal jeg bruke litt i dag, litt av hans tips og triks, så dere kommer sikkert til å merke det, og merker dere hvem det er, så tar dere og roper det ut i kommentarfeltet. Ok, så skal vi se nå, vi skal ha en del ting altså, vi skal ha oak wood som vi skal starte opp med, vi skal også ha cobblestone, det er veldig viktig at du får med. Vi trenger også en del spruce, men jeg frykter for at vi egentlig ikke har spruce, så det må vi få tak i. Vi har ingen spruce, det er det som er problemet, så det må vi få tak i, vi må det. Før vi fortsetter med alt sammen, men vi skal i hvert fall lage hele grunnlinja, eller hele starten på huset da, før vi henter spruce. Skal vi se da, nå skal jeg bare ta creeperen her også, for jeg er ikke så veldig glad i creeperen. Det er creeperen, jeg hater creepers, hvertfall nå. Jeg får etter 1.9 oppdateringer, og da er creepers dødsfarlig. Oi, se her da. Her er det faktisk enda en hule. Her er... Ok. Ja, her da, sant. Det her er jo til Q-farmen. Det her, ok, så det her er caven inn til Q-farmen, ja. Mhm. Ok, da vet jeg det. Finn ut noe nytt hver dag. Skal vi se, her er også en hule ned. Til... Jo, her har jeg vel vært, har jeg ikke da? Her har jeg vel vært. Ja, her har jeg vært her, vet du. I know where this is here. Ok, så egentlig så lurer jeg litt på hvor jeg ønsker å ha huset mitt. Jeg ønsker veldig gjerne å ha huset mitt her, men jeg ønsker jo gjerne også å ha en vindmølle opp her. Også på plassen her, sånn at det blir at med gårdsbruket, eller opp på en plass her, eller ja. Men uansett, det er her jeg har tegnet på plassen. Jeg har tegnet å rydde unna litt av gresset som er her. Til å da få plass til å lage det huset som skal være her. Og det skal jo ikke være lite hus, det skal være et stort hus. Det skal være et stort hus, det skal være praktisk, det skal se bra ut. Og så videre. Nå kan vi begynne å legge våre fantastiske framme. Frame, eller hva man nå kaller det. Ok, så det skal være litt stort, som sagt. Det skal begynne her, det skal ikke være alt for tett med veggen. 3, 4, 5, sånn cirka. 1, 2, Ja, hvor blir døra av noen da? Ja, det spiser veldig mye rolle egentlig. Jeg prøver, vet du, jeg har egentlig ikke noe system på det. Jeg har egentlig ikke noe system på noe av det her, så jeg tenker at jeg bare går og plasserer en blokk her. Bare plasserer en blokk her, og så plasserer jeg en blokk her. Der, der, og der. Sånn. Blir det riktig? Blir det det? Der blir det riktig. Der blir det riktig. Og der blir det riktig. Ja, og da har vi et ganske sånn firkanthus, eller ikke firkant, men vi har ganske rundt hus. Så blir det legget opp på cobblestone her nå, og så blir det fyllt med spruce etterpå der igjen. Jeg har forhåpninger at dette kan bli ganske spennende. Jeg får håpe at alt dette går opp, alle ihop. Prestige tykker ned, ok. Tykker ned kan det bli jettesnykt hvis du tar og lager... Her og... Ja, du, det her kan bli ganske bra. Det her kan bli ganske bra. Jeg har sjefen med huset allerede i hodet. Så det blir flottes. To... Skal gå seks opp. Tre, fire. En, to... Ok, vi må gjøre det litt bedre her nå.
Så jeg tar og legger opp dem her litt høyere før jeg begynner å gå helt på toppen, for at jeg klarer jo ikke å... 1, 2, 3, 4, 5, 6, hoppe ned der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hoppe ned hit, og så 1, 3, 4, 5, 6. Sånn, tar jeg vekk den blad her, og da har jeg faktisk... my first frame. Jeg har min first frame. Aha, precis, senior. Så da skal jeg også lage en annen etasje. Jeg tenker det at her skal jeg ta inn, og her blir det tak. Her blir det balkong. Så jeg skal ta... her skal det bli. Her blir det balkong. Det blir opp hit. Her blir det et tak over, for her blir hovedgangen. Der. Men det her blir ganske lite. Kanskje jeg skal ta og flytte alt sammen en lenger inn. 3, 4, vet du, det blir ganske lite, altså, det blir det. Vet du hva jeg gjør? Jeg tar også gjør det. Jeg tar og hugger den, så tar jeg det en lenger inn, for jeg følte at det her ble veldig lite nå. Altså, taket kan jeg sikkert bare flytte på, eller gjøre litt bedre etter hvert, for jeg har jo egentlig... jeg har egentlig ganske mye på å gå på sånn teknisk sett, men det er redd for at det liksom det blir... ikke for stort, blir jeg vel å si, men det blir liksom... ah, nå blir det vanskelig for meg å klare det der. Hvis jeg tar og lager den inn her, så tror jeg nok jeg skal ha god nok plass. Jeg mener at jeg skal i alle fall ha det. Sånn. Og her må jeg sette ut en dørt der. Jeg vet ikke, jeg mener det. Jeg står fast bestemt på at dette skal gå bra. Altså, jeg lagde en Skywars-video her forleden her en dag, kanskje en uke siden nå, hvor jeg ikke vant, og hvor jeg bare sa til meg, vet du, Fredrik, når jeg vinner, nå vinner du. Denne vinner du. Denne skal du vinne. Og da vant jeg. Så det handler litt om å være om og tankegangen sin. Så du må være fast bestemt på at det her skal du klare. Ok, 3, 4, 5, 6. Åh, det er bare så gira nå at det er sånn. Nei, vet du, jeg er så gira. Jeg håper så virkelig mye at det er sånn at det går bra. Det skal gå bra. 2, 3, 4, 5, 6. Jeg har alle flytteblokker faktisk å bygge der i survival. Så vi trenger mer, vi gjør det. Åh, gud av meg, hvor mye... åh, Jesus! Hvor mange spruce wood kommer du til å trenge? 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Så der sluttet spruce wood. Nei, der sluttet oak wood. Så vi må ha mer av det. Vi hadde ikke noen kista. Men skal ta og gå ned her, så skal vi ta en liten overview. Jeg skal fortelle hva jeg tenker på. For her blir jo hovedgangen. Her skal det være en dør inn her. Eller her kanskje jeg tenker, hvis jeg tar og kutter bare her sånn, så... vet du, kanskje det blir her. Nei, det blir her. Det blir her, det blir det. For her liksom blir det tak over. Det blir tak på over her sånn. Plutselig det blir en balkong her. Så ja, det blir en balkong her som har en utsikt over hit. Det blir en... der og der. Ja. Ok, nei, men det her kan jo bli ganske meget. Ganske meget. Åh, så herlig. Det er så godt når ting går så bra som det gjør nå. Det er så herlig. Ok, vi har ikke noe mer walkwood, så vi må faktisk ta oss og finne det. Vi skal ta med oss hesten vår. Vi skal ta med oss lead. Ta med oss en fence. Har vi en fence? Vi har spruce fence faktisk. Spruce fence har vi, så skal vi ta med det. Fimpen, du skal bli med meg, for nå skal vi dra på eventyr, og så skal vi hente mer wood. Vi trenger også dark oak wood, da vet jeg at vi har det borti her, spruce wood har vi borti der, så vi er ganske omringet av ganske mange trætyper, ganske mange sorter, så det er jo prikken over igjen egentlig av å bo her. Men også at det er mer oak wood og så videre borti der, som vi kan ta og gjøre noe med. Så ja, det her blir bare konge, folkens. Det blir bare konge. Så sier det som at Vegard var litt opptatt, kan jeg spørre om han kan søve, så sa han, kan ikke bro, er litt opptatt, den er grei, den er egentlig ganske grei. Vi skal ta og hive inn det her, vi skal ta og hente opp litt mer torches, oi, du kan logge ut inn, skal vi se her nå, kom igjen, før han logger inn, ja ok, herlig, det gikk bra, supert. Så, da trenger vi egentlig ikke å lage noen torches hele tatt, for da har vi fylt opp, for da er egentlig alt greit. Så nå har vi tilbake med to spidersen. Thank you baby. Sånn. Da kjører vi på. Ja, det var så høyt. Jeg må faktisk gå opp og klatre opp i fjellveggene eller pakka og hoppe ned på mitt eget hus og begynne å tulle der.
Så ja, det blir jo egentlig ganske utfordrende. Skal vi se nå, eller det blir ikke utfordrende, men det blir ganske sånn. Ok, hva? Sånn, der er bare, wow. Bam. 2, 3, 4, 5, 6. Og så skyndte vi oss med å gå bort ved. 2, 3, 4, 5, 6. Og så bortover her igjen. Og det var bygd opp. Det er herlig. Fortsetter vi bare borti her. Der har vi det egentlig ganske klart. Her har vi det ganske klappet og klart. For da, nå har vi liksom, her er inngangen, som jeg har sagt. Her er balkong. Vi har et stort hus som skal ha et stort, flott og fantastisk tak. Så det her, folkens, det her kan bli ganske kult. Så da gjenstår det for meg å hente cobblestone og gjøre ferdig taket her. Kanskje skal vi gjøre balkongen før jeg tar oss og avslutter. Siden at denne episoden her har vært ganske lenge nå. Så vi må ta og fortsette i neste episode som kommer på lørdagen. Da faktisk, det er meetup den 16. april. Jeg er faktisk da. Det er 16. april, og da er det meetup på... På Oslo S, så for dem som ønsker å komme, så er det mer informasjon på, som kommer på kanalen i morgen. Så det blir superspennende. Jeg elsker meetup. Jeg elsker det. Vi trenger også Dark Oakwood, så jeg skal ta og finne det. Jeg skal ta og hugne en del Sprucewood. Jeg skal ta og hugne en del Dark Oakwood, sånn at jeg er klar for lørdagen. Sånn at jeg er klar for å da bygge ferdig huset på lørdagen, ikke bare stå og mine diverse ting. Så rett og slett er klar for lørdagen. Retten og sletten. Sånn, nå gjør jeg noe veldig dumt å bygge meg så langt inn. Ok. Jeg tror kanskje vi må litt lenger bortover, litt lenger opp. Hvis jeg tar og bygger meg sånn som det her. Jeg tar og starter der. Sånn, da har vi en ganske fin start på det. Det blir ganske, det blir en sånn stor inngangsparti da. Det blir det, det skjer han akkurat nå. Tar jeg og mekker ut det her. Det blir veldig stort brevetisk, men det skal gå bra. Det skal gå bra, altså det er bare at det er stort, jo større jo bedre til det er folk kan si. Jeg vet ikke, men det var sikkert noen sånne ordtak her også. Der. Ups. Så må vi faktisk ha en slab der. Brød har vi her. Sånn, herlig. Det skal ikke være sånn her, det skal være sånn. Slab, og der. Fortsatt vi bortover her nå. Der, nei, det blir feil vei. Det blir en, skal vi se, det blir der, putte jeg. Nei, det blir feil vei. Sånn, der. Fantastisk. Herlig. Der. Supert, da har vi fått fullført det, som vi har fullført andre siden også. Den har vi allerede gjort opp her. Sånn. Og da er vi, ja, se her da. Herlig. Supert. Da har vi i alle fall fått opp taket på første partiet, hvor det blir samtidig mest sannsynlig å bli inngangspartiet. Jeg tror ikke det skal bli på siden av huset, men jeg tror det skal bli liksom rett frem. Kanskje det kan ta en... Altså, det har ikke noe å si om man lager noen flere dører. Har ikke noe å si, det blir egentlig bare kult, det. Men, ja, det blir sånn her det blir. Fylle opp inn her og inn her. Sånn, så da er jeg egentlig ganske fornøyd, da. Med starten av huset vårt. Det er ganske sikkert på det her, sånn at det blir et ganske fett og ganske kult og stort hus. Så jeg håper virkelig at dere gleder dere til en ny episode, en ny video. Ja, så da gjenstår det for meg å si tusen hjertelig, hjertelig, hjertelig takk for du så på episoden her av Zoon. Det er alltid hyggelig at du ser på videoene mine. Det setter jeg så stor pris på at du aner ikke. Jeg håper virkelig at du er en person som liker Zoon. Så er du en person i alle fall som er glad i Zoon. Så ta gjerne og fortell det til vennene hvis du likte videoen. Så hvis du ikke likte videoen, så gjerne ta og gi meg litt kritikk, litt tilbakemeldinger på hva du syns.
Så får du ha en riktig god dag videre. Ta oss og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Du ser på skjermen nå, og du finner linka i beskrivelsen. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.